Hei folkens, velkommen til mine fiskeflur og Bluesman Caven. Jeg hadde ikke tenkt å lage film på denne, men når jeg sitter og binder så kan jeg like godt lage film på Chernobyl Ant. Her har vi noen grisestore noen. Dette er firerkrok. Og så kan dere se forskjellen, det er firer, og det er toller. Og krokene jeg binder dem på er Arex 75 Dry Long. Den er genial til den. Så ser forskjellen. Og alle størrelser tror jeg fiskere. Så det som er litt artig med seg her, så de skal ha en hæra til våren igjen. Det jeg bruker, det er foam. Her kan vi variere farve og størrelse, og farve på bein og alt. Men denne jeg skal binde nå, så er det rød 2 mm. Og så er det svart 2 mm. Det er hvis det ikke huger. Det er 3 mm, tror jeg. Jeg har lagt feil. 3 mm svart. Og så er det 2 mm gul, som vi skal på toppen, som sighter. Sånn. Og gummibein så finnes det jo en hel hev. Men jeg bruker disse her Grizzly Flutter Legs. Dette her finnes jo masse varianter og farver, og det er helt, det er så mye at det nordisk er full av dem og masse skum. Så det er ikke noe stress. Kroken nevnte vi. Tråd jeg bruker på denne her, det er Semperfly Voxa 6.0. Jeg bruker tjukk tråd på dette. Og så Zappa Gap bruker jeg litt. Og så er det kuttere. Jeg bruker to størrelser. Og bare modifisere dem litt på lengda, så har du til alle størrelser. Og så er det den underlagsplata som følger med til kutteren. Når vi skal trykke mellom, som jeg skal vise i en egen film her til øyeblikk. Og så er jeg glad i skalpell. Kjekt å ha. Og her også bruker vi voks, som filmen i går. Vokse, vokse. Da går vi rett, viser jeg en liten film her på hvordan jeg kutter dem. Ok. Her har vi kutteren. Her har vi plata. Her legger vi operasjonsredskapen til sides. Tar jeg. Jeg glemte jeg å slå av musikken, det gjør ikke noe heller, for jeg har fullt av snekker her, så et bråkutte setter jeg den innatt der, får mest mulig der, sånn, og så trykker vi på. Kom igjen nå. Sånn. Kanskje det gikk bra. Det gjorde det. Delvis. Sånn, så har jeg skalpellen hvis det ikke har gått helt gjennom. Så tar jeg bare og løsner der han er. Sånn. Sånn. Der har vi en. Bare finpusser jeg litt på med på. En der. Så tar vi den svarte. Fy faen, dette er herlig blues, altså. Sånn. Sett den borti der omtrent. Så sånn, nå kom inn da, nå kom inn der! Sånn, der tenker jeg. Sånn. Som det. Da tar jeg bare skalpellen min, og så sånn. Der er vi. Bånd, toppen. Og så skal vi ta sighteren. Kan egentlig lage den like tjukk som den der og der. Og jeg er jo glad i linjal. Den er 6 mm ish, den der der. Men jeg tar bare og kapper opp til noen, så har jeg her. Den ser jeg jo rett, så da har vi den cirka der. Sånn. Og så gjør vi et fint snitt i buken. Sånn. Da har vi sightere. Kan vi bare denne holder jo til tre fluer. Sånn. Det er det vi da trenger til ei flue, pluss da beina vi har
Herzon. Ok, da så dere hvordan jeg kutter og klargjør dem. Fiskemessig med disse her sånn, så kan vi bruke dem til alt som er. Laks, sjørett, vanlig brunrett i alle størrelser. Disse her har jeg bindt nå for jeg skal bruke til fjorden på sjøretten. Men disse er geniale på laks og sjørett i elver og bare stripe og fiske deaddrift og disse småtassene her. Funker veldig godt på skaven. Ikke nok med det, men de store her sånn på skaven på høsten på harving kan være dødelig effektivt på svær fisk. Det trigger opp fisk. Dette er fluer som leverer. Å bruke ordentlig fett. Jeg viste vel på en eller annen film en gang hvem fett du skal bruke. Jeg skal legge av et bilde på det fettet nede der. Som du kan kjøpe, som funker utmerket på Antane, på Madame X og svære Streaking Caddies. Ok? Men da bare kjører vi i gang og binder. Kort innpå igjen. Jeg har fått noen spørsmål om fortomtjukkelser. Når den fisker dette greiene her, folk sier det tvinner. Dere må ikke bruke 0, 12, 14 og 16 på dette. 18 og 20 funker helt greit. Da tvinner ikke denne i det hele tatt. Nå prøver vi igjen. Ok, da skal vi prøve å få denne flua noglende lik denne her. Med spredte bein. Da tar vi ut den. Og legger den bort hos vennene sine der. Så tar vi en ny krok. Sånn. Setter den godt ned i stikket der. Der omtrent. Yes. Se her, jeg har ikke klargjort tråden igjen. Ganger. Uff. Bær over mine tabber. Får ikke hjelpe. Sånn. Til jul, så tenkte jeg skulle ønske meg nytt syn. Der, og så suger vi. Der kom den. Sånn. Her, vet du. Begynner vi helt fremme. Sånn. Dra ut litt. Jeg har dette. Voks. Nå vokser jeg ganske langt der, for jeg skal ha hele den parti der voksa. Sånn. For dette skal være underlaget da til. Nå ser jeg om tråden min er ganske rett. Se, den er ganske flat. Sånn. Så er det bare å ta den kjedelige jobben med å surre seg helt bak. Sånn. Nå ser du tråden begynner å tvinne. Snurrer den opp igjen. Der er den rett, eller flat. Der flater min igjen. Går jeg helt flateren. Bak her. Sånn. Og så går jeg litt fram. Der. Så ser jeg på tråden min. Den flater vi ut litt. Der. Vokser jeg litt igjen. Sånn. Så. Svart. Omtrent der. Der, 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 der. Sånn, bare hold igjen der. Da er to runder. Strammer ned. Oi, sånn. Herlig solbær. Hold den der. To runder. Strammer ned. Der. Yes. Og nå lager jeg et parti. Litt brett her, så jeg får lagt inn bein og ting og tang. Så da bare binder jeg meg mot sine. Og så passer jeg på å vri dette her. Lager et lite parti her. Der.
har et fint parti. Så går jeg bak. Der omtrent. Hoks. Ned med den. Der omtrent. To runder. Strammer. Sånn, da blir det en fin der. Sånn. Noen tørn. Skal lime den etterpå. Fram igjen. Nå har jeg vokst på tråden. To runder. Strammer. Sånn. Så går jeg fram. Dit. En runde, to runder, strammer ned. Det skal binde så hardt at tråden omtrent ryker. Sånn, det blir passe avstand. Nå har jeg litt å jobbe med her. For nå skal jeg bygge meg fremover her, så jeg får plass til beina. Og lager den litt brei. Sånn. Litt bakover. Sånn. Da har vi passet til øyet og avslutningen der etterpå. Litt mer frem. Der. Sånn. Da synes jeg den ble ganske grei, ser du det? Det funket. Måten jeg gjør det på nå. Nå tar jeg en halvstikk. Sånn. Sånn som det. Så tar jeg faktisk litt seppagapp. Inn under her. Ned i sporet. Sånn. Sette den på der igjen. Da den rett og fin. Så skal vi på med den røde. Da kan det la seg lønne og vente litt. Lønne seg og vente litt, det tørker. Der. Så legger jeg den litt forbi her sånn. For hvis du legger den litt, da blir den kort, men legger den litt forbi, så skal den bli sånn noenlunde riktig. En runde, to runder. Strømmer ned. Sånn. Da skal den etter mine kalkulasjoner og beregninger bli veldig bra. Så lager vi borti her, som vi skal ha beina. Sånn. Sånn, sånn. Da ser vi. Det ble slett ikke så gærlig. Nei. Jatta, jatta, jatta. Sånn. Finner vi bein. Der. Der. Da har vi en bak her. Lurer den på denne siden her. Så legger vi ned der. En runde. To runder. Tre runder. Opp her. Snur opp stikka. Oi, nå kom jeg nær at stikka. Håper jeg ikke det gikk utover fokus her. Legger jeg ned i der, så ikke han spriker for mye. En, to, tre runder. Sånn. Der. Så
Skal jeg fram igjen? Sånn. Kommer på riktig side. Går jeg under. Og fram. Det ser ikke dere nå, skal vi se. Under, fram der. Under, krysser. Der. Krysser bak. Og der. Da ser det sånn ut. Ok. Da kan jeg egentlig bare kløppe av disse litt i første omgang. Ikke de slenger rundt. Og det jeg kløpper av her sånn. Disse her. Skal vi se, der er en, der er en. Der er en. Der er en. Disse sparer jeg. Jeg kaster dem ikke. Og så bruker jeg dem på de små. Helt smart. Skulle ikke være dum, jeg vet. Sånn. Legger vi denne over. Der. Nå skal jeg ta faktisk inn en liten voks igjen. Sånn. Og så tråden er grei rett. Eller flat. Over med den. En runde. To runde. Strammer ned. Skal vi se her. Yes. Sånn. Så binder jeg meg fram. Der, der, der. Slett ikke så hakka gærlig. Så skal jeg binde laget mellomrommet her. Ned der. Og så litt den veien. Sånn. Så ser vi at vi får plass. Litt mer. Jeg tar den bakover. Så vi kan vippe for mye foran. Der. Sånn. Så nøye med disse fluene her. Herregud, det er... Skal skate på vannet. Eller flyte fritt i elv. Hvor nøye skal det være liksom? Nei. En. To. Tre runder der. Sånn. Sånn. Opp på denne siden. Skal vi legge deg der. Så snur vi opp, så vi får plassert den midt på. Der, da skrever den. Skal vi se, skal jeg prøve ikke å komme i konflikt med den. Sånn. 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 Da henger den og slenger fint. Sånn. Klipper litt her, ta finklipping etterpå. Så leds. Da er det sighteren. Det jeg passer på nå. Nå ser jeg at tråden ligger som noglunde midt i her. Der ja. Legger jeg sighteren oppa. En tørn. To tørn. Strammer ned. Sånn. Der sitter den. For resten av all fremtid. Sånn. Så tar jeg alt tilbake her. Og går jeg bare frem til øyet. Sånn. Da fikk jeg ikke med meg noen ting der. Sånn. Det jeg rett og slett bare gjør. Jeg tar halvstikk. Dobbel halvstikk. Så holder jeg fingeren innen at neggeren. Trekker. Sånn. Dobbel halvstikk. Neggeren inntil. Og stikk. Strammer, der. Sånn. Sånn der. Og så skal vi ta kappesighteren. Prøv å få den sånn noglunde rett da. Der. Det ble helt innenfor det. Sånn. Og så tar vi litt zappagap. Det er jo valgfritt om vi gidder å og lime disse, men jeg synes de er finest når vi limer. Sånn. Holder vi opp der. Sånn. Det vil tyte litt ut med det. Sånn. Får den noenlunde rett. Sånn. Ta
tørke på sine. Der sitter den. Fint. Så the other side. Åpner opp. Sånn. Legger den rett på. Sånn. Tørker på sine. Sånn. Da vil nok den sitte der i halv fremtid også. Beina, det er jo et kapittel for seg selv. Jeg kapper litt forskjellig. Jeg tar litt lengre på det foran. Sånn. Det er faktisk jævlig fort gjort å kloppe gærent. Med litt forskjellig lengde på dette her er helt greit. Sånn. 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 Skal du frem. Der. Sånn trent. Burdy navn da. Så kløpper jeg litt på fronten. Der. Og så kan vi jo skråkløppe litt, bare for å være litt fancy. Sånn. Så litt der. Sånn. Så kan dere også skrøpe litt skrøtt den veien og den veien. Ok. Det så faktisk ikke så halvgjerd ut. Da snur vi på huet. Så er det mer lim. Sånn. Dette skal ikke løsne. Sånn. Får det godt inn ved øyet. Ned i sprekken der. Sånn. Litt på siden der. Sånn. Der. Hohoi. Chernobylant. Som sagt, binden i masse forskjellige størrelser. Masse kule farver. Det er bare en ting som står på scenen, og det er fantasien. Da takker jeg igjen for interessen i kanalen min. Abonner gjerne, inviter venner og kjente, så ses vi plutselig igjen. Takk for meg.